Победы Христа над смертью. И радостно провозглашает Гатильяр. يعني هذه الفترة التي استغرقها حتى اقتنع بالدين لسامي وبعد القرآن هو يقول الحمد لله على قراءة in defense of what you've said, that in South Korea, when they introduced the real name registration system, what they called uncivilized postings in some major internet forums decreased by... For det et amerikansk band som heter Beach House. Det kommer fra Baltimore, tror jeg, hvis jeg ikke husker helt feil. Og dette band Beach House. Han ringer oss på... Norway som også har blitt. Og den akkurat nå, dette Beach House med Norway. Musikk inspirert av togturen mellom Bergen og Oslo på P3. En så fri og freidig og glad Han lo av de andre små dukker han Og ja, for denne særegne dukkemann Tenk han var skarpsindig som få Han sa at de henger jo alle mann i tråd Han lo av de dumme små dukker som danset på Han forstod hvis dansen skal gå Da må man nok sprelle som alle mann I tro Han lo av de dumme små dukker som dansen